Hei, jeg heter Bjørn Kåre Bø og daglig leder i Imagine. Vi lager noen av Norges største nettbutikker. Vi har kunder som Jotun, Debouche, Kitchen og Komplett på vår kundeliste. Vi er ute etter webdesignere og systemutviklere. Og er du av mennesketypen som er løsningsorientert, omtenksom, positiv, så er det deg vi gjerne vil ha hos oss. Vi er en flott gjeng som holder til i Sandefjord sentrum, rett ved Gründeri og Sandefjord Næringsforening. Kort vei til buss, tog, båt til og med, og masse flotte restauranter og kaféer. Ta kontakt med meg. Kan du systemutvikling? Kan du webdesign? Kan du MVC, C#, og jobbe med SQL-databaser? Ja, da er det deg vi er ute etter. Vi snakkes!